Jeg elsker one-pot-middager, altså middager som lages i ei og samme gryte. Og det vet jeg at dere gjør òg. Nå skal jeg lage en god kjenning fra bloggen. Og da starter vi jo med den, med å bare putte alt sammen som skal i samme gryte. I går spagetti. Da kan du bruke makaroni, du kan bruke pasta, skruer, båter, sløyfer, whatever. Har vi dem i sånn? Gulrot har vi. Hakka hvitløk. Og så er det sånn at når du først kan en sånn oppskrift, så kan du jo altså variere ut ifra hva du har tilgjengelig. En hakka løk. Så tar vi inn litt purreløk, litt chili flakes for å få litt sånn styrke på det, cherrytomater som jeg har delt i to. Jeg bruker grove pølser. Dette heter grov østfolding. Du kan bruke de pølsene som du liker best. Nå blir det ganske fullt her i sånn. Så bruker jeg da fru Timians grønnsaksbuljong. Den syns jeg er best. Du kan jo bruke det du har. Skal jeg ha tre teskjeer av den. Og så skal jeg ha i hakka hermetisk tomat. Og så skal jeg ha i kokende vann i dette her. Det er litt sånn hvor mye vann du må ha i. Det kan være litt sånn kjekt å se den litt underveis. Jeg starter ved 5 dl, og så kan det hende at jeg må ha i litt grann mer etter en stund. Sånn. Og så er det sånn at når vi lager de grytene her, så hvis det står at pastaen i utgangspunktet trenger 10 minutters koketid, da, så kan du beregne en 15-16-17 minutter koketid på den. Når den koker sammen sånn som dette her, sånn at du må beregne litt lengre tid. Men når den er kokt, så er jo hele middagen ferdig. Nå skal jeg bare røre sammen dette, og så skal du få koke opp, og så skal du få lov å stå og småkoke. Nå begynner spagettien å være klar. Som du ser, så hadde jeg med fordel kunne brukt en litt større kasserolle eller litt større gryte. Men jeg kjører ut fra prinsippet om at det er ikke fullt før det renner over. Du må gjerne bruke en høy kasserolle når du holder på. Jeg liker å ha i en klatt med crème fraîche eller fløte eller rømme i den. Men det er ikke noe sånn som du må gjøre. Men det er med også på å runde av liksom den smaken av de hermetiske tomatene. Skal vi se. Jeg må prøve å smake litt. Jeg tror jeg må ha litt mer salt og pepper. Det var litt vanskelig å røre her når gryta var så full. Skal vi se. Og pepper. Og så skal jeg ha i litt salt, men ikke så mye. Og det er liksom, hvis du bruker en buljong med mye salt i, så trenger du kanskje ikke å ha på noe salt i det hele tatt. Det må du prøve deg frem på. Og så bare tar jeg litt revet ost her nå. Slutten. Nå slår jeg av varmen. Så bare rører jeg her forsiktig. Jeg elsker sånne middager som er, for nå, mens at dette har kokt, så har jeg liksom kunnet vaske opp skjærefjøl og kniv. Og etter middagen så er det rett og slett bare ei gryte igjen å vaske. Sånn kaller jeg luksus. Sånn. Skal vi se. Og så har jeg jo kommet på basilikum her.
og det gjør seg jo bestandig, på sånne tomat- og pastagryter. Sånn. Jeg hadde ikke noen gaffel her, men da prøvesmaker vi med skje. God middag!